Mange nordmenn velger nå å dra til Sverige for å handle godteri etter at sukkeravgiften ble innført i Norge i januar i år. Nå nærmer det seg påske, og i påsken 2017 solgte norske dagligvarer godteri for helt ned til 2,50 per hekto. Men vil det samme skje i år? Ja, da starter vi på godterihylla her, og her popper du jo rødlapper til meg. Tilbud. Neste, 3 for 2. Sånn at det er klart at man har et ønske om å omsette godteri, fordi at det smaker godt, og det trigger også lysten til å ha mer godteri. Påsken nærmer seg, og dagligvarebutikkene forbereder seg på priskrig. Prisene på blant annet godteri senkes drastisk, og det er bekymringsfullt, mener Landsforeningen for overvektige. Ja, har du ikke husket på godteriet før, så må du i hvert fall huske på det nå. Det er jo på en måte det skjulte budskapet. Og de gilde fargene nederst og det brudekjedelige godteriet øverst, de er jo god på produktplassering. Det sier også foreldrene at ungene går etter det fargerike godteriet, og de trekkes hit når de kommer etter skole og barnehage og er med den voksne på butikken. Så er det de siste de ser, da de sultne og vil hjem, og så er det masse fristende godteri i kule fasonger og farger. Jeg tenker at det er en priskrig vi godt kunne vært foruten. Skulle vi nå alt ha priskrig, hvorfor ikke på de varene som bringer bedre helse? Jeg tror nok at sukkeravgiften vil påvirke hvordan priskrigen kommer ut i praksis. Ikke sant? 3 for 2. Hva jeg sa? Tilbud, tilbud. I januar kom det avgift på flere sukkeraldige varer, noe Fremskrittspartiet er sterkt imot. Priskrig derimot mener de er viktig for markedet. Konkurranse er sunt, så det er veldig bra at de ulike aktørene konkurrerer med hverandre, og både på pris og på kampanjer og på andre ting, så det er veldig, veldig sunt. Alternativet med at man skulle bestemme prisen sentralt og ikke ha konkurranse i bransjen ville vært mye verre. Det er jo ikke noen hemmelighet at vi er opptatt av å sette skattene og avgiftene ned, så vi er ikke noen tilhenger av avgift på sukkervareprodukt. Ifølge Graf er sukkeravgiften et bra tiltak, men avgiften påvirker ikke alle varene med størst sukkerinnhold, og det er hun skeptisk til. Vi støtter intensjonen, men hvis konsekvensen ikke blir som ønsket, så må man jo finne på noe annet i stedet for å bare øke mer av det som ikke virker. Graf er forkjemper for en sunnere priskrig, og velger heller en annen type smågodt. Der, tara! Ja, se her. Den er kjempegod. Og så rykker vi tilbake til grønnsaksdisken her. Ah, fabelaktig. Se her. Kjempebra utvalg. Ja, sånn. 16,90 var det for den. Ja, der. Supert.